om det ikke fantes regler? Kunne du latt være å betale for deg? Du kunne taklet alle på banen, så brutalt du bare ville. Helt uten konsekvenser. Du kunne parkert akkurat hvor det passer deg. Og du kunne fått sparken, bare fordi sjefen ikke liker folk som skiller seg ut. Men heldigvis finnes det regler, også i arbeidslivet. Stå sammen med noen som kan dem, og jobbe for deg og dine rettigheter på arbeidsplassen. Bli medlem i Fellesforbundet, du også.